Fantastisk. Takk, Herre, for at du er her denne formiddagen, Herre, også via Facebook og via skjermer, Herre, så kan vi formidle din godhet og nåde, Herre, fra himmelen til enhver som lytter denne formiddagen, Herre. Takk at du er en god Gud, Herre. Takk at vi kan få lov til å kjenne dine hjerteslag, Herre. Når vi ber til deg, når vi priser deg, Jesus, så kommer du nær, Herre. Velsign hver enkelt som lytter til i dag, eller ser dette programmet i reprise senere, så kommer du allikevel, Herre. Den evnen har du, for du er så ubegrenset, Herre. Vi er begrenset, men du er ubegrenset av tid, sted og rom, Herre. Og du kommer med nåde, du kommer med hjelp, du kommer med legedom, Herre. Du kommer med oppmuntring, og du kommer med trøst, Herre, til den som trenger det i dag, Herre. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Tusen hjertelig takk for nydelig sang og musikk. Og det er jo første gang på Vanse, og da kommer det jo ikke folk når Birger kommer. Første gang i hvert fall her i menigheten, og takk for muligheten til å dele Guds ord med dere. Nå er det via skjermen da, men det er jo det som er fantastisk. Når holdt jeg på å si, fienden stenger ned, så åpner Gud opp alle andre mulige kanaler. Og så får vi ut evangeliet likevel. Takk, Kjell, for muligheten. Setter pris på deg og på Margot og fellesskapet og det å kunne stå sammen, for det er viktig. En slår 1000, to slår 10000, og så kan du jo bare gange opp da når vi blir mange og står sammen. Det er fantastisk. Å få lov til å elske Gud og elske hverandre. Det å kunne få lov til å være med på det viktigste oppdraget denne verdenshistorien har hatt maken til. Det er nemlig det å være med å bringe ut evangeliet, gjøre disipler, og være med på den måten å fremelske Herrens komme. Halleluja. For når vi vinner flere mennesker, så kommer han, da er hans komme enda nærmere. En veldig spesiell tid vi har hatt, og siste året, og vel så det. Vi kom jo tilbake fra Istanbul og Egypt, Kjell, når de stengte ned. Vi kom akkurat inn i Norge før de hadde sett oss på hotell, men vi klarte det, og så ble det et veldig spesielt tid. Og jeg husker Herren talte til meg ganske i starten, for det var jo veldig mye negativt på nyhetene, mye dårlige profetier som kom. Og fakta om smittetall, og det har vi jo hørt nå så voldsomt altså siste året. Men så sa Gud til meg at dette er ikke tiden for å på en måte legge seg ned, men dette er tiden for å løfte sitt hode. Dette er tiden for å mate troen våres, mate vårt indre. Det blir kanskje at vi må holde avstand til mennesker, men da er det nydelig at vi kan komme nær Gud. For han har, holdt jeg på å si, kaller han oss bare nærmere. Og i vanskelige tider, sånn som Abraham også, så står det om Abraham, han tok et steg nærmere. Og det er også det Gud kaller oss til, nettopp i denne tiden som er så vanskelig. Vi ser at mange ting akselereres, og Jesus, han kommer snart tilbake igjen. Må han da finne oss arbeidende? Må han da finne oss brennende? Må han da finne oss å gjøre det han har kalt oss til å gjøre? Han har kalt oss til å formidle evangeliet, bringe ut det gode budskap, men å bringe mennesker inn til Guds rike, det er nummer en. For vi er ikke her for å synge lovsanger først og fremst. Det skal vi gjøre en gang i himmelen. Vi skal gjøre det her også, men det er ikke derfor vi er her. Men vi må synge litt og prise Herren med for å holde tonen under veien. Halleluja. Men så er dette året her, når vi da gikk inn i et nytt år, fra 2020 til 2021, så talte Herren igjen, og noe av det ordet som vi har kjent på i menigheten på Karmøy også, det er jo dette med, Herren taler jo mye da, men det ble bekreftet fra forskjellige hold. Det var dette med når Peter gikk på vannet. Og det ordet kom veldig sterkt til oss at nå er det tid for menigheten å gå ut av båten. Ja, ut av båten og vandre med Herren i det overnaturlige. Peter kunne ikke gå på vannet. Og du og meg kan ikke gjøre det han kaller oss til å gjøre heller. Så vi kan ikke sette vårt lit til vårt hode. Vi kan ikke sette vårt lit til våre menneskelige evner. Men vi må sette vårt lit til Herren. Og så det å ta steget ut av båten, det krever mot. Det krever tro. Og så krever det at vi har et ord ifra Herren. Halleluja. For Peter, han sa de aldri ropte, se, det er et spøkelse, ropte de. Det er så Jesus, se, et spøkelse. Men Peter skjønte at det er spøkelse, det tror vi jo ikke på. Så det var et eller annet der med Peter. Så sier han, mester, hvis det er deg, byd meg å komme til deg på sjøen. Han utfordret Herren, og Jesus han likte det. Ja, kom du, Peter. Og så gikk Peter på vannet. Vi hører jo ofte prekene om at Peter sank, men han gikk jo. Tenk at han gikk, men det er klart når han mistet blikket på Jesus,
begynte å se på stormen, så begynte han å synke. Men da var det igjen Jesus hjelp, og der var Jesus og løftet han opp. Og jeg tror at denne tiden som nå kommer, så skal Guds menighet reise seg. Vi skal få lov til å våge og tro Gud for større ting. Tro Gud for det umulige. Tro Gud at han kaller oss ut av våre begrensninger, ut av det trygge, ut av det komfortable, og inn i det som Gud har. Da vil vi føle av og til at vi går på bølger, for det var jo voldsomt uvær. En ting å gå på vannet når det er stilt, når det er blankt hav, men tenk å gå på sjøen når det er bølger. Da får du en spesiell gange, ser du. Det er sånn, da blir du litt sånn mo i knærne å gå på bølger. Og det er litt ekstra krevende, vil jeg tro. Jeg har prøvd å gå på vannet, og eneste jeg har fått til, det går på frozen water, som de sier på nynorsk. Det fikk jeg til i vinter. Så det er det Gud kaller oss til i den tiden som nå er. Jesus kommer snart tilbake, når vi ser Antikrist ånd. Den arbeider på spreng for å arbeide mot salvelsen og mot Guds salvede. Vi ser en strid i den åndelige verden over hele nasjonen og nasjonene. Hvordan fienden arbeider for å kneble og begrense og ødelegge det Gud holder på med. Men vi er ikke et folk som holder på med det. Vi er et folk som roper til Gud, som bøyer våre knær og våre hjerter, og vi vil være med. Det er en bønn jeg ofte ber på Karmøy også. La oss være en liten del av det du gjør, Gud. La oss få være med og være med på det som du holder på med, Herre. Ikke det vi holder på med, det betyr ingenting. Men det som du holder på med, det er avgjørende. Og så er det et ord som kom dette nå senere tid, som var litt spesielt. Og det ordet står i Romerne 8, og vi skal gå dit. Det er et fantastisk kapittel forresten. Romerne 8, et nydelig kapittel. Vi har jo Romerne 6, et viktig kapittel. Hele Romerbrevet er det viktigste lærebrevet vi har i det nye testamentet, som i hovedsak dreier seg om vår rettferdige stilling i Kristus Jesus. Og det er utrolig viktig undervisning. Romerne 6 er jo da at vi er begravet og død med Kristus og oppreist for å leve det nye livet med han. Og da sier han at skal vi fortsette å leve i synden for at nåden skal bli større? Nei, langt derifra. Vi som er døde fra synden, hvordan skal vi enda kunne leve i den? Så vi er jo ikke lenger syndere, frelst av nåde. Nei, vi var en synder. Ikke sant? Vi er ikke lenger, det kommer ikke til å være en synder i himmelen, bare så det er nevnt. Og det har med identitet å gjøre. Min identitet ligger ikke i det gamle Birger, i min gamle holdt jeg på å si, hvem jeg var før Jesus. Nei, det er i den nye skapningen som aldri har syndet og aldri kan synde. Halleluja. Ren og rettferdig, himmelen verdig. Det er jeg på grunn av Jesus. Og da kan vi si halleluja. Men synderen, den er begravet med han. Og derfor sier Paulus, hvordan skal dere enda kunne leve i synden, dere som er døde ifra den? Så faller vi i synd på grunn av at vi er mennesker, vi lever i denne kroppen, men da sier Bibelen at vi ber om tilgivelse, og han er trofast og rettferdig, og renser oss for all synd. Og så har vi Romerne 7, det er vår håpløse tilstand i kjødet, uten den hellige ånd, og så kommer vi da over i dette fantastiske kapitlet i Romerne 8, og da sier han, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus, for livets ånds lov. Tenk det, livets ånds lov, hvilket nydelig uttrykk. Halleluja, det er noe positivt, det er noe oppdrift i det ordet der. Livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort meg fra syndens og dødens lov. For det som var umulig for loven, halleluja, det fordi den var maktesløs på grunn av kjødet. Vi bruker å si et uttrykk på Karmøy, skrøpet, det er skrøpeligheten og kjødeligheten sammen. For det har vi jo alle sammen, det ligger der latent, og vi kan jo lene oss over til den, men da blir det trist, da blir det mye klage, da blir det mye mistenksomhet, og da blir det mye av alt som ikke det skal være noe av, så det skal vi legge av oss. Halleluja, vi er positive, vi har tro på Guds ord, vi taler vel om Jesus og om evangeliet, og vi velsigner og taler vel om hverandre. Da lever vi det nye livet som er i ånden. Men det som var umulig for loven, den var maktesløs på grunn av kjødet, det gjorde Gud. Halleluja. Hva gjorde han? Jo, han sendte sin egen sønn i syndekjødets lignelse og for syndens skyld og fordømte synden i kjødet. Halleluja. Og det som skjedde det at lovens krav om rettferdighet skulle bli oppfylt i oss, vi som ikke vandrer etter kjødet, men etter ånden.
Halleluja. Og da er dette nye livet i ånden er så viktig. Det er det livet, vår stilling i Kristus. Den trenger næring av Guds ord, av bønn, tilbedelse, næring av hverandre. Og så er det da at det viktigste av alt det vi holder på med, det er vår kjærlighet til Gud. Og at vi elsker Jesus. Halleluja. Vår kjærlighet til ham, det er det som er drivkraften. Og da kan det komme hva komme vil. Halleluja. Da kan det spille det ikke noen rolle om våre omstendigheter. Halleluja. Ja, det kan være problemer og utfordringer, men du vet hva? Hva gjør vel at mitt hjerte stadig brenner? Hva gjør det at jeg stadig iler frem? Jo, han elsker meg, så det er hemmeligheten. Nå begynner du snart å ta av her på pinselokalet. Kjenner pinsesalfelsen her. Halleluja. Fantastisk. Men du vet at selv om vi er født av Gud, selv om vi lever i ånden og vandrer i ånden, så kan omstendighetene, de kan rase med oss. De kan være vanskelige, det kan være dager som er, halleluja, og så er det dager der vi kjenner at det er utfordrende i livet. Vi mennesker, vi går gjennom hovedsakelig tre typer stormer. Den første stormen er fordi at vi gjør feil selv. Vi tar dumme valg og vi holder på med våre ting, da kan det komme en stormer. Og så kommer det stormer fordi at andre mennesker påfører oss skade. Og den er litt verre, for da kan det ofte komme inn litt vondt og bitterhet og misunnelse, mye forskjellige ting. Så derfor så sier Bibelen at vi skal være de som stifter fred. Vi skal holde fred med alle mennesker, fremelske fred, fremelske forsoning og kjærlighet og tilgivelse, og være rause med hverandre. Halleluja. Så det er bibelsk prinsipp, så når vi lever i ånden, så vil det være tilgjengelig og åpenbart i livet vårt. Men når mennesker ikke er det, så vil det komme stormer, og det kan være også krevende å håndtere. Og så har du den tredje stormen, det er på grunn av at vi lever i en kamp i den åndelige verden. Vi har ikke kamp imot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter. Og vi vil få motstand, vi vil få utfordringer på grunn av rettferdighet. På grunn av at vi er frelst, født på ny og vandrer med Jesus, så kan det komme noen konfrontasjoner. Og disse stormene da, tilsammens vil være vanskelig hvis vi da går gjennom sånne tider. Men så er det det, og det er jo dette ordet som er så fantastisk. Vi bare leser Romerne 8, det er to vers egentlig, Romerne 8, 18. Så sier Paulus her, jeg er overbevist om at den nåværende tids lidelser ikke er for noe å regne mot den herlighet som skal åpenbares på oss. Halleluja. Så hva vi enn går igjennom, hva du enn opplever av lidelser og vanskeligheter, vi må jo si at vi er velsignet i Norge, i denne hjørne av verden som vi lever i. Når du går og får høre om hva de kristne i Kina og i Nordkorea og i den forfulgte verden, og de blir drept og puttet i fengsel og torturert, så må vi jo si at vi er velsignet i Norge. Men jeg har vært i Kina, og da traff jeg en av disse undergrunnspastorene der, og så sier han at ja, vi har våre problemer her i Kina, sa han. Men jeg vil ikke bytte Kinas kommunisme med Vestens materialisme, sa han. For dere har større problemer enn oss. I den vestlige verden leser vi om frafall på bibelske sannheter. Den eneste sannheten er den andre, så det vil vi ikke bytte, sa han. Her lever vi i vekkelse. Det er veldig hard, but we are very happy, sa han. Og så var det et bare bevis på det nye livet. Men vi vet at det vi går gjennom av lidelser, det er ikke noe å regne for den herlighet som skal åpenbares på oss. Halleluja. Og det er godt å ha det i våre hjerter, fordi at Bibelen taler om det. Vi vet at hele skapningen stunder, ja, sukker sammen som i veer. Halleluja. Men så kommer da vers 28, og jeg skal gå dit nå. Klokka er jo bare 11:30. Vi har kvarter, ja. Ja, vi har litt tid. Du, dette ordet her, det bruker vi. Det er et veldig kjent vers. Og det er et vers som vi ofte bruker når negative ting skjer. Men, og det er sant. For her står det i vers 28. For vi vet at alle ting samvirker til det gode for den som elsker Gud, dem som etter hans råd er kalt. Og det er et vers, det er jo løfter i dette, det er jo kraftig oppmuntring og hjelp til oss i situasjoner når ting skjer. Jeg husker enda vi hadde kommet fra Amman, eller jeg kom fra Amman, hadde vært med å åpne bibelskolen her i Jordan. Da fikk ikke du være med, for du hadde blitt puttet i fengsel da. Men vi hadde i hvert fall landet på Gardermoen, så ringer Kjersti.
Och så säger hon det att nu har de planlagt att bygga en fyrmansbolig rätt framför vinduet vårt. Och det tar, vill ju ta hela utsikten mot Karmsunde. Vi har fin utsikt mot Haugesund. Och så var det bara en sån en reaktion i mitt hjärta bara kom så säger min Kjersti, alla ting samverkar till det gode för den som älskar Herren. Ja. Och så säger Kjersti, ja, det ordet fick jag också i morges när jag fick det brev i postkassa. Ja. Så tänkte då trenger vi inte bekymra oss för det där säger. Det blir något sånt så det blir och så får vi är happy Johan. Vi är glada om vi bor i Bøtte. Det spelar ju ingen roll. Det är bara för det, det vi har ju vår glädje i omständigheten om detta även om vi kan nyta det också. Men kilden till vår glädje den har vi i Herren. Halleluja. Och det var så nydligt och så kände vi det också. Ja ja, och så fick vi papper på att det skulle byggas 4 lägenheter i 2 etager och det var ju svärt bygg. Och ja då och så fick jag hade en kamrat som är ingenjör så säger det möjligt att göra alltså sen in ett förslag på att de kan ändra något på placeringen här och jo då det inte han såg lite på detta och kom med ett förslag så vi i alla fall får något utsikt och så sent han det in då. Och så går det en tid så får vi brev tillbaka och då hade de en helt ny tegning de har fjärnat hela andra etagen och det var kun 2 lägenheter och det tog inte en enda centimeter av vår utsikt. Och det var bara sån en bekräftelse på att så länge vi bara lägger denna saken över i Herrens händer. Och jag tror det ligger en hemlighet här. Vi ska kämpa våra krigar, vi ska kämpa våra rättigheter och så är det som att slåss med fejren. Det blir bara värre och värre. Nej då, lägg saken över i Herrens händer. Stol på att han vill göra och föra fram din rätt och sin rätt. Halleluja. Och att han vill föra saken så som han vill det. Och så känner vi att alla ting samverkar till det gode. För den som älskar Herren, och här ligger ju själva hemligheten, den som älskar Herren, vi måste se till att vi älskar han, att vi älskar hans rike, att vi älskar hans folk, att vi har vår kärlek, att vi bevarar vårt hjärte. Bibeln säger, bevar ditt hjärte framför allt du bevarar, för livet utgår ifrån det. Och det var en sån nydlig bekräftelse på detta. Men så begynner ju Paulus här, så säger han, för vi vet, säger han. Han säger inte, vi hoppar på. Nej, vi vet, säger han. Vi vet. Alltså det är någonting, vi är bara inte usikre på det. Det ligger oss fast. Vi bara vet att den Gud vi tror på, han vill föra det genom till seger. Halleluja. Och det är en sån visshet han vill lägga ner i våra hjärtar. En salig visshet. Halleluja. En trygghet, en försäkring i våra hjärtar. För vi vet, säger Paulus. Halleluja. Vi vet att alla ting... Och detta är ju, håll jag på att säga, här ryker ju sikringarna. Allt som sker, alla ting, inte halvparten av tingene. Hade det stått någonting så hade vi ju börjat att välja lite. Inte sant? Vi människor är ju det att vi ska få svar på det mesta. Men han, det är inte det han säger. Vi vet att alla ting, det betyder, ja, det negativa som sker i livet vårt, det kan också Gud vända till det gode. Uansett vad det måtte vara. Och vi har ju en del i menigheten som har gått igenom forskjellige ting, både många år i rus och eländighet och så vidare. Och så har vi ett budskap att säga till dig att vet du vad, det du har gått igenom, det hade inte Gud sin mening i, men han kan vända det till det gode. Och det som sker är att när Gud frälser, renser, genoppretter och helbreder, så vill det du har gått igenom bli din styrka. Det vill bli ett vittnesbörd som håller på att rasera allt vad fienden håller på med. Det skapar hopp i det djupaste mörket. För du har gått igenom. Du har varit där. Och så har Gud frälst dig, löst dig och tagit dig ut av detta eländigheten. Och så får du smila och vara happy idag. Så det är något att vi känner att alla ting samverkar till det gode. Uansett vad du har gått igenom, uansett vad du går igenom, bring det till Herren. Vär viss på att han vill låta det virke, samvirke, virke sammen till det gode. Halleluja. Men här är det många ting som virker sammen. Och det som Gud talat om att det är ju inte bara det negativa som virkar till ditt gode. Nej, halleluja. Han har gett oss den helige ande som virkar till det gode. Ja, som virkar till vårt bästa. Han har gett oss den sina löfter på alla områden i livet. Och när vi tar tag i löftena så börjar de att virka, samvirke till det gode. Halleluja. Och vi ser att han har gett oss menigheten. Han har gett oss söstrar och bröder som står samman med oss. Som också samvirkar till det gode.
i fostring, i fellesskap, i oppmuntring, i trøst, i veiledning og korrigering. Alt dette samvirker til det gode for den som elsker Herren. For da tar vi imot det. Når vi elsker Herren, da kan vi ta imot korrigering fra et barn. Da kan vi ta korrigering fra ufrelste mennesker. Ja, selv fra mennesker som lever i dypeste synd, som kan komme og si noe til oss. Så er ikke vi ovenfra og ned. Nei, vi sier, Herre, er det noe i dette, så omvender jeg meg. Det spiller ikke noen rolle hvor du kommer, for vi har et mykt hjerte. Og det myke hjertet, der er landingsplassen for den hellige ånd. Halleluja. Et sønderknust hjerte, der bor Herren. For han har to adresser. Jo, han bor i himmelen, og så bor han i den som har et sønderknust hjerte. Halleluja. Stolthet er det verste. Da er du blitt Guds fiende. Og selv langt inn i kristne sammenhenger kan stoltheten finnes. Derfor så må vi også vokte våre hjerter. At ikke vi blir stolthetens talsmann. At ikke vi blir stolthetens budbærer. Men at vi bøyer våre hjerter. At det vi sier er født av Gud. At det smelter sammen med kjærligheten til Jesus. Da vil vi kunne være med og se til at det blir gode løsninger. Uansett hva vi går igjennom. Halleluja. Alle ting. Vi vet at alle ting samvirker til det gode, til vårt beste. Halleluja. Og så kommer det jo dette her, så står det jo at det, for dem som elsker Gud, og dem som etter hans råd er kalt. Gud har et kall på alle våre liv. Og det er så viktig at vi ikke bare holder på å si sitt, er stillestående, at vi er inaktive, at vi er tilskuere, at vi er passive. For da vil ikke Herren kunne lede oss. Da blir vi sånne, jeg kaller det hjemme, for ekspertkommentatorer. Det trenger vi ikke i Guds menighet. Nei, der har vi den hellige ånd, og vi har Guds ord. Vi trenger ikke ekspertkommentatorer som vet alt hvordan det skal være, og så sitter man og kritiserer. Da har du funnet en feil tjeneste. Den tjenesten er ikke fra Gud, den er fra en helt annen plass. Uten å nevne navn. Men det er fort å havne der. For alle sammen av oss. Men når vi kjenner at vi begynner å nærme oss den plassen, så må vi si, Gud, tilgi meg, Herre. La meg få lov til å leve i det du har. La meg få gjøre det du har kalt meg til. La meg forstå at den tiden her på jorden er så dyrebar, den er så viktig, den er så avgjørende. Jeg vil være midt i ditt kall med livet mitt. Halleluja. Og da, vet du, når vi er der og gjør det Gud har kalt oss til, når vi arbeider i hans rike, når vi elsker hans komme, når vi roper maranater, roper deg og løst i hjertet vårt, da er det noe. Vi er på bevegelse. Da vil Herren komme og kunne korrigere og lede oss. Da vil han få det at en båt som er i fart, beveger seg, den kan du styre. En båt som ligger stille kan du vri til du blir grønn på det rattet. Det skjer ingenting. Jeg er sykepleier, så akkurat det der kan jeg ikke så mye, men akkurat det skjønner jeg. Om du har den fineste bilen, den fantastiske motoren, om du har de fineste felgene, men bilen står stille, så kan du vri til du blir grønn på det rattet. Det skjer ingenting. Men så er det også en fare for at vi blir sånne, holdt jeg på å si, sånne kristne som sitter i gyngestol. Gynger og gynger, kommer ikke av flekken. Det er mye aktivitet, men lite bevegelse. Og det må vi heller ikke være. En annen fare er jo trillebårkristne. Trillebår, du må alltid bli, skal du komme noen plass, må alltid noen bære deg. Og det er en tid for det. Men så er det en tid for at vi må reise oss, ta til oss næring, og begynne å bevege oss i det kallet. For vi er alle sammen har et kall fra Gud. Og det er så nydelig også å være med Kjell, som er nå passert 60. Vi fant ut han er 22 år før Kristus, og så er han 60 år etter Kristus. For det er 60 år siden han ble frelst. Og jeg har jo også da, vi var i Sverige, traff vi Sven Nilsson, er over 90 år. Fremdeles aktiv, fremdeles brennende, fremdeles i funksjon. Halleluja. Og det er noe med mennesker som, selv om du spiller, om du har kommet opp i årene, og du er brennende for Jesus, du forstår at du har en oppgave, da vil ikke du bli sur, da vil du ikke bli på en måte en grinebiter, da vil du alltid være positiv. Du vil ha noe å bringe inn til de menneskene som er rundt deg. Gud bevarer våre hjerter. Den tiden vi lever i, så går til avslutningen nå. Den tiden vi nå lever i, er krevende for mange. Vi er kalt til å være de som sprer håp, sprer lys, sprer glede og sprer forløse tro i menneskers hjerter. Alle sammen har vi noen vi kan oppmuntre. Alle har vi noen vi kan velsigne. Alle har vi noen vi kan sende en tekstmelding til. Alle har vi noen vi kan vise Jesu kjærlighet til. Av og til kan vi også Gud møte, sende oss i kontakt med mennesker som vi ikke kjenner, men du bare blir sendt til den personen for en hensikt gitt av Gud. Halleluja. Og da begynner du å forstå at vi er med i de siste dager.
Gud har en underbar plan for menigheten her på Vanse. Han har en underbar plan for menigheten her i området her. Vi trenger å be. Kom med ditt rike, Herre. La din vilje skje som den skjer i himmelen. La den få skje her på Sørlandet, holdt jeg på å si, og området her. La det få skje en tid av vekkelse, en tid der du kaller ditt folk inn i fornyelse, innvielse og vekkelse igjen, Herre. Det er mange som har bedt til Gud. Det er mange som har ropt til deg i sine lønnkamre og i menigheter og bønnegrupper. Herre, svar på deres bønner. Utøs nådens og bønnens ånd over din menighet, Herre. Og la det komme en tid av vekkelse. Halleluja. For vi vet at alle ting, halleluja, alle ting, selv det du opplevde i går, selv det du opplevde forrige uke, selv det du gikk gjennom når du var ung og liten, alle ting vil Herren snu til ditt beste. Han vil vende det om til en styrke. Han vil vende det om så det blir noe i ditt liv som gjør at du kan reise deg og bevege deg inn i den tiden som nå er, med hjertet fullt av tro og at hjertet elsker Jesus Kristus. Halleluja. Ja, så har vi kjødet vårt. Hva er løsningen på det? Jo, det er å bli fylt av ånden. Halleluja. Det er å bruke tid i bønn og bli fylt av ånden. Halleluja. Da dreper vi, da døder vi kjødets gjerninger, sier Bibelen. Og så kjenner vi at vi går fra minus til pluss. Halleluja. Halleluja. Og det er så nydelig. Så nå ønsker jeg bare å be og velsigne deg som sitter hjemme og lytter. Håper du har fått noe i dag. Og at du har fått blitt velsignet, at du er noe som har rørt ved ditt hjerte. Du skal vite, for Paulus han sier, for jeg vet, sier han. Jeg vet, og det uttrykket finner du mange plasser. Jeg vet på hvem jeg tror. Jeg vet at jeg og mitt hus, vi skal tjene Herren. Det er noen ting vi vet. Og derfor så er det viktig at troen får bli etablert i våre hjerter. Denne vissheten finner sted at alle ting samvirker til det gode for den som elsker Herren. Jeg takker deg, Jesus, denne formiddagen for hver enkelt som har vært her inne i lokalet, men også de som har lyttet til gjennom Facebook, Herre. Vi velsigner nå, Herre. Kom du gode Hellige Ånd. Forny, Herre, ved din ånd i dag, Herre. Forløs en frisk salve ifra himmelen, Herre. Utøs din olje. Utøs din kraft over hver enkelt som lytter til, Herre. Jeg bare velsigner menigheten her. Velsigner menighetens lederskap, Herre. Vi velsigner alle som stiller opp på ulike oppgaver i praktiske ting, Herre. Alle som kommer innom huset her, far. La din olje og friskhet komme over dem, far. I Jesu Kristi navn. Så takker vi deg, Jesus, for vår nasjon. Takker deg for vår regjering. Vi velsigner kongehuset. Vi velsigner statsminister. Vi velsigner alle stillinger av posisjoner av høyhet, Herre. Vi ber om å få ordføre råd, men alle her i kommunen også. Velsign, Herre, i Jesu Kristi navn. Halleluja. Gud, velsigne dere. Takk for meg.